Hallo folkens, vi kommer tilbake til en ny vlogg. Det pøser jeg nå. Vi skal stikke på butikken, så jeg må bare løpe inn i bilen nå, siden det er sjukt vått her. Ok, så nå skal vi tydeligvis spise på IKEA, før vi stikker for å kjøpe noen varer. Perfekt. Oh my god. Så godt. Ferdig å handle og spise på IKEA. Det begynner å bli ganske sent nå. Ok, folkens, jeg skal da snakke om en veldig viktig ting, som er Kreta. Om noen dager så drar jeg og familien til Kreta. To dager, tror jeg. Vi skal kose oss masse der. Jeg har med da to kameraer som har syk kvalitet. Så jeg kommer til å lage helt syke vlogs på Kreta. Heldig spørsmål er, vil dere at jeg skal prøve så godt jeg kan å dailyvlogge i Kreta? Da må alle kommentere ja i kommentarfeltet. Fordi jeg kommer til å prøve alt jeg har. Hvis nettet på Kreta ikke er helt elendig, så kommer jeg til å prøve alt jeg har. Og da vet du i hvert fall det, at jeg prøver alt jeg har for å få dailyvlogs til dere. Hvis nettet på Kreta er helt sykt dårlig, så kommer jeg i hvert fall til å prøve å dailyuploade. Men hvis jeg mister en dag, så beklager jeg veldig. Fy søren, vi drar fra Sverige i dag, og som du ser er det helt sykt rotet her. Jeg vet ikke om dere ser det. Og alt det her må jeg rydde og pakke. Jeg kommer hjem, og så skal jeg pakke enda mer, vaske masse klær, og så blir det Kreta. Jeg gleder meg så sykt. Ok, folkens, vi kjøpte de der i sted. De kokosbollene der. Ok, jeg tror jeg skal gå for et angrep. Jeg tror ingen ser meg, så jeg går for det. Åh. En ting jeg ikke har gjort før på kanalen er å introdusere dere for hunden min. Introdusere dere ordentlig, liksom. Så ja, let's go! Hvor er han? La oss se. Her er Bonzo. 3 år. At jeg ikke har filmet så mye i dag, og det beklager jeg så utrolig mye. Jeg vil jo bare ikke miste en daily upload i dag, fordi vi har hatt en så lang periode med daglig video. Ok, men jeg tror jeg kommer til å avslutte videoen her og nå. Hvis dere likte den, må dere huske å legge en stor tommel opp. I morgen så drar jeg til... Nei, i morgen pakker jeg til Kreta, og så i overmorgen drar jeg til Kreta. Jeg gleder meg så sjukt. Håper dere også gleder dere. Så snakkes vi. Ha det bra. Seian. Woo!